Vi er nå ved Lake Powell. Lake Powell Resort i USA. Den rampa her er den største jeg har sett i hele mitt liv. Jeg aner ikke hvor stor den er, men sikkert 50 meter brei, 40-50 meter. Og mange, mange hundre meter lang. Helt enorm, rett og slett. Jeg vet ikke hvor lang det kan være, men 600-800 meter kanskje. Det er en del svære båter her nede også. Det hadde vært noe å ha hatt hjemme ved Mjøsa.